Tar du bilde? Jeg filmer. Filmer du nå? Ja. Hei, dette er en veldig helt Det er stappfullt. Hvor vi skal nå. Vi skal til byen og se på noe dansing. Og så skal vi For en fin og prektig mårdag. Ja, nå er det Tromsø på sitt beste. Ja, Paper Trail Safari! Eller bare springer. Skal jeg hente mobilen min? Jeg filmer deg. Ja. Jeg filmer deg, Torunn. Ja, jeg fant mobilen. Nei! Hva dere synes kul? Stikke. Jeg synes det var bra. Det var super awesome. Super totally awesome. Den var Dyktig, altså. god. Det er liksom, det var jo Han ene tok bilder av dem. Nei, det var ikke bra. Hva filmer du opp på min jeg går? Nå koser han seg. Det er en dysterdag i Tromsø, og vi går. Det er en dysterdag i Tromsø, og her ser vi to eksempler på noen prøvelonger. Bare ser uttrykket. Det er ikke... Du må ikke flire. Du filmer igjen, ja. Må du filme meg? Hei, Torunn. Nå er vi skikkelig sur. Vi vil ha pizza. Hun er sur. Hun er sur. Åsne, hun er sur. Kristin, hun er sur. Jeg vet ikke. And I don't care. Ja. Ikke. Da drar vi.